Du hørte Duel of the Brothers. Emperor Langplank på commentary og Niklas mot Ollis i Endgame. Ganondorf mot Young Link. Ikke noe man sagt daglig. Det er viktig for Ganondorf her å kunne komme tett opp i Young Link, tror jeg. Og slippe å bli campet når han er så treig. Ja, det er Young Link kan utnytte evolutivet sitt til fulleste når karakteren som han. For det er veldig vanskelig for han å straffe med mindre han blir veldig hardt. Så noe angående Dream, så er jeg nesten litt sånn... Jeg føler det egentlig er bra for begge karakterene. Bra for... for Ganondorf for å recovere, mye som talt. Trenger ikke å bry seg om dømmetoppen. Men samtidig mye space for Young Link å hoppe rundt. Han har tender recovery. Jeg tror denne banen er så bra for Young Link at han ville tatt denne som counterpick. Hvis han hadde trengt å gå hit i første gang. Men for god edgeguard da, så... Ja. Jevner det ut, men Niklas binder andre stokk med litt prosent, litt produktivspill. Nå må vi slite veldig med å komme inn nå, der, for å hoppe inn og holde seg inn til. Straffer med down B på down smash på Niklas. Follow up, play for grab. Men du får holde setchgardet, og ja, det er stokke 72%. Ganondorf kan overleve en godt stykke utenfor det også. Blir det edgeguard? Og får ikke down smash. Holder fortsatt self-control. Veldig bra recovery av Ollis. Fortsatt. Hun treffer med sideben faktisk. Sideben til nebe, ikke veldig safe. Begge noen av dere nå, men funker denne gangen. Kommer rett ned med en seer. Treffer bare med svak. Treffer skikkelig med kjøring der. Men jeg sender frem sammen på Young Link. Har litt arbeid her og skulle ta hjelp på Ganondorf. Åh, ta bombe da. Mister meg. Niklas får mye kombos. Du har tatt igjen nå. Ja. Det kan bli en zero til deg. Jeg liker ikke å være åpen for Ganondorf der. De her appearen jeg skulle lære. Jeg ser at Niklas bruker ikke plattformen mye, men han løper frem og tilbake langs bakken. For å bruke profitivet. Ja, Niklas er vel mest kjent i Bergen for Dash Jens gamet sitt. Prøver å liksom gå frem og tilbake en ting. Men nå er Gant på veldig høy prosent, så... Trenger ikke å løpe mange hits. Åh, up-airing. Når up-airing tar deg på Dreamland, da... Ja, det er på dyre. Få han edgarden. Nei, Niklas kommer tilbake igjen. Få grabboy. Ingen follow-up. Bra spacet her, Niklas. Klarer alltid å unngå hitboxen etter Ollis som tar ferdig demmer. Og avlever fortsatt, 110%. Oi, der er det over. Åh, ST for Ollis. Niklas tar det med to stak. Er det vel Yoshi story helt garantert som kommer nå? Ja, jeg skulle tro det. Mye mindre space, nesten umulig for Jungling til å bruke bruktilene sine. Og Ganon kan drepe Jungling omtrent på 30%, så... Dette her blir vanskelig. Et helt annet spill, dette gamet. Okay. Åh! Grab.
Den jo ja. Ja, den... Det jo om du ikke treffer en for sin sånn, så risker jeg Niklas. Blir premiation. Jeg vet i hvert fall Samus Grabben kan punishes med Warlock Punch. Hvordan med hoppen sin du ikke grabber i luften, så kan du short og Warlock Punch over. Men Yongling sin er kanskje litt traskere, vet du ikke? Det er kanskje du skal få kjøre. Jeg tror ikke den kan punishes Warlock Punch, men det har jeg ikke testet. Nei. To stakk ledelse her for Oldies. Dette ser ut som man skal ta. Men det må nesten ordne at det er counterpickeren, så hvis ikke jeg vinner her, så... Det litt skummelt. Litt mye nedbær, synes jeg nå, fra Mombis. Ja, han blir straffet for deg. En, men løpning. Straffer jeg. Niklas bommer faktisk på den kjøren, men Mombis får ikke blitt straffet. Mye prosent her, hvis Niklas klarer å ta stokken over. Kanskje han kan ikke bruke, faktisk. Bra pair av Oldies fra Niklas Avedge. Åh, Shy Guy nesten på sideben. Det var ikke med vilje, tenker jeg, for spørsmålet når du klarte å komme tilbake med sideben der, uansett. Ja, det er sant. Men det har kanskje gått veldig langt i... Åh, nå da! Okay, nå finish. Nei. Det har egentlig jevnt seg ut utrolig mye her. Ja, nå. Bra bobbe! Backdown er ikke det han skulle ha heller. Forsvarte tar det nesten. Ja, men får appearen. Fortsatt, det er ikke så veldig langt dårlig. Ser man på killprosent sine gjør før, så... Ja, dette kan fort bli helt likt igjen. Spørs om Niklas tar mye skade på dette stokket. Og det ser ut som han kanskje gjør. Få en utslær. Prøver å få veldig hard rate, men får ikke det. Åh, den bommer igjen. Da er det Edgarden igjen. Åh, har du ikke klart å løpe ut av Randall. Men den har Edgard sin turn her, klarer han å få... Uff, jeg har ikke noe skikkelig punish på jab bare. Go back her da. Men Niklas Thomas tilbake, få grab. Åh, går litt for langt kanskje. Åh, stopp der. Nå da. Da er det up-airen potensielt. Nei, venter på holdepagen. Får jabben. Randall. Oi, fremsmash kommer akkurat opp og... Blir straffet her. Klar og juggler. Velger å gå for bombe. Nå er begge på killprosent. Og... Veldig bra recovery der. Nå up-air opp fra kanten. Veldig tight side. Treffer meg opp igjen. Bruker bomben. Åh! Om vi sliter med å få treff nå, men treneren trenger han bare ett. Åh, ikke noe follow fra båda. Åh, treffer han med side faktisk! Veldig risky. Niklas går for down air and det er straffet. 169%, det er veldig heldig å ha oss. Synes det litt... Nysgjerrig at Niklas valgte å gå for down air der, det hadde definitivt tatt han. Kanskje han forventet en up air tidligere fra Oldies som prøvde å straffe det, men... Ja. Nå, hvilken bane tror du vi ser fra... Kanskje på Pokemon Stadium, for da kan han faktisk ta han oppen ifra, og han har ganske god space løper rundt på han. Final Destination kan gå, men Niklas pleier å ligge platt. Og hvis vi ser Marth, da er det FD, tenker jeg. Jeg har ikke sett så mye av Ollie sin Marth, er den? Ja, han har en Marth i hvert fall, men hovedgrunnen er nok for at han bytter, er at han er veldig misfornøyd med Gandalf's movement på da Pokemon Stadion og SD. Han er veldig glad å wavelande på plassen og så videre. Kanskje bommer. Den redder Niklas. Han får ikke noe follow-up der. Marth er jo også mye raskere, så nå skal han være raskere opp i jungle hele veien. Mot
treffer Mark igjen. Men ja, det sant. Mark har bedre mobilitet. Samtidig at Niklas har veldig mye Mark-prank da. Han legger på at Dean er liksom en av toppspillere han spiller hele tiden mot din turnering. Så vi får se om det fungerer for. Åh, samtidig med en sweet spot. Da har jeg en kraft i den. Nå var det even igjen. Niklas prøver å kan bare droppe bomba her. Ingen har egentlig lyst til å approache her, for det veldig predictable bevegelser. Men alle skårer seg ut. Ja, jeg tror det litt for mye bevegelse fra Niklas. De var på 0-0% for transformation. Og nå fikk han en juggle der, men så ut som han tappte på å bevege seg så mye i transformasjonen. Ja. Bombo og edgeguard der. Du har fått veldig mye prosent med positilen nå. Klarer du for edgeguard? Får ikke. Å, men nå. Og Ben dreper ikke enda. Vi har også stilett på den. Neste dreper garantert. Hvis ikke videre. Veldig kult recovery. Litt overrasket at han ikke bare tok ledgene. Ja. Det var jo en lurt mixer fra Vennesnet og Gås og Divas. Boxversen, ikke sweet spot. Det er bare... Det er ingen som klarte å treffe den særlig i edgeguard. Nei. Og er på utrolig høyt i sånt sett. Og der skal jeg ikke den. Men fortsatt ett hit, så er Niklas ute. Klarer Niklas av 2%. Men nå kommer jo en transformation, så kanskje han får til å campe litt, treffe med en bombe eller noe. Så vil han være veldig fornøyd med det nå. Ja, 200%. Dør ikke her, får ikke tipper. Åh, får kommet opp faktisk. Åh, get up attacken. Trader. 48% er han veldig fornøyd med, tenker jeg. Ja, med tanke på hvor jent det var og hvor høyt han var, så... Jeg tror ikke han kunne forventet så mye band. Nå venter han hit, kanskje denne bare ut. Ja. Vanskelig for Jannik å snikke seg forbi det. Det var kanskje på noen bomber. Men, Charlie er med. Åh, den bomben var... Jammer den bomben som vi treffer igjen. Bra juggling ut av bomben. Hvis den treffer deg, så kan Jannik falle opp med ganske mye. Ja, for den eksplosjonen var jo fryktelig lenge, og han har tenkt på å døpe inn med flere upbears. Han får ikke helt skikkelig, men fortsatt 119 mot 11. Bra situasjon. Får noen tech-kisses. Og med en bombe redder han, på en måte. Inn i sin egen bombe. Det gikk ikke så bra. Han har fortsatt for noen slayer. Klarer han edgeguard. Igjen, altså, tilbake. Det er veldig enkelt for Mars å sette opp tipper spacing på disse plattformene. Stå midt under. Spotlunch-krig. Niklas vinner ut. Får han bompa her, men... Loppen av bomberen er faktisk denne gangen. Så litt skummelt ut. Og igjen går han som feil tipper. Nå bare skal vi down igjen. Men Ollis fikk jevnt ut ganske mye der. Så er spørsmålet om han klarer han å få til noe her. Det var også da Niklas faktisk hoppet opp der. Det var... Og den downfilten dreper der, hoppen bra. Det er veldig bra å plassere den aldri, så du prøvde å komme seg vekk. Ja, en liten prosent levs til Niklas, men det er Marv. Så han dreper mye tidligere, så han får nesten masse løs. God juggling. Og for grab, får han ut der, rundt der. Det begynner å bli høy prosent på Mars nå, da. Det er veldig safe spill av Ombus nå. Går litt for aggressivt ut. Ja, nå slår jeg. Nå er det 2-1 til Niklas. Ollis har counterpick da, så får han ikke mulig.
annen vei. Da tenker jeg vi ser Battery, kanskje. Han går sikkert tilbake til gamen, tenker jeg. Ja, jeg blir opp på det. Jeg tenkte på Phantom of Dreams, men jeg føler ikke det så bra for Ganondorf. Han får veldig lite space da, så... Altså, Young Link, så kanskje det mulig. Ja, Phantom er også en god mulighet. Han tenker i hvert fall veldig nå. Nå bytter til Ganon. Nå vet vi ikke. Ja, går for standard safe. Ikke noe voldsomt tankes. Ganondorf er ikke den beste stage-spreaden. Han må være forsiktig med forskjellige baner her. Jo. Battlefield er veldig grei bane med lite plattformer. Veldig bra moment med Wavelands. Spilte faktisk Ganondorf selv også. God jam, veldig mye blow for blow for Craig. Og den stompen var første støv. Åh, bomerangen redder Niklas. Nå er Ganondorf 100%. Klar for opp. Men der kanskje? Ja, ja blod er jeg, men ikke nå. Da er det even igjen, 50%, det er sånn ingenting. Jeg liker at Dolphys spiller litt forsiktig, ikke går inn rett etter liksom profilene, det blir litt oppi softe. Connecter ikke det? Klart chill, men... Han snakker bare av etter powerskinnet. Hopper ikke så mye. Nå da. Holdes for å komme inn. Åh, nears. Og det blir kult. Bjørn ikke er avgjøring. Jeg vil ha teddy grab og dobbelt hopp for å kunne recover den særlig bra. Kommer ikke så veldig langt. Uten et par options igjennom. Niklas får gjort mye her da. Ja. Åh, den blir... Oi, dobbelt! Den var litt riske. Jase-kombo. Som vi kaller den. Bombevning follow up. Obvis har lyst på mer enn 14% her, men da er han ute, og igjen er det helt riktig. Nå får vi se klar å holde skoen sin. Åh, takkur og bombe. Bra som er. Grabben. Der kommer den gode siden av grabben til Jungle Kut. Kan få en del punishes som du ikke normalt kan få med vanlige grabs. Åh, oh, for et hard. Veldig bra stokk av Niklas der. Tok så vidt noe prosent. Og Kompis ligger nå veldig dårlig an. Ja, må vinne den her og neste game, så... Trenger en veldig solid stopp nå. Kommer seg inn på Young Link. Får han ut fra, men bomben gir han recovery. Og reader skjoldet. Mye pressure kommer på Niklas her. Og down smash. Veldig sur vinkel. Down B, fremdeles ikke safe. Nei. Det må i så fall være mot Frogdis. Karakteren ser litt reggende ut. Det er jo ikke. Vi når 24%. Og der er han ute. Ja, for Edgarden. Niklas vinner 3-1. Det var det jeg spørte. Frogdis ser ikke så fornøyd ut med resultatet. Nei.